Drømmeaften i samarbeid med Trøndelag Kraft, K4 Eiendomsutvikling, Åsen Sparebank, Levanger kommune, Trønderavisa, Elmann og Trønderhallen. Thank you.
Never know how much I love you. Never know how much I care. When you put your arms around me, I get a fever that's so hard to bear. You give me fever. When you kiss me, fever when you hold me. In the morning, fever all through the night. Sun lights up the daytime, moon lights up the night. I light up when you call my name, and I know you're gonna treat me right. You're giving me fever when you kiss me, fever when you hold me. In the morning, fever all through the night. Everybody's got the fever, that is something you all know. Fever isn't such a new thing, fever started long ago. Romeo loved Juliet, Juliet she felt the same. When he put his arms around her, she said, Julie baby, you're my flame. You're giving me fever. Woo! In the morning, fever all through the night. Fever. Fever all through the night. All right. Captain Smith and Pocahontas had a very bad affair. When her daddy tried to kill him, he said, Daddy, Daddy, don't you dare. You give me fever. When he kisses, fever when he holds me tight. Mrs. Daddy, won't you treat him right? Now you listen to my story. Here's a point that I have made. Cats were born to give chicks fever, being Fahrenheit or centigrade. You give me fever, baby, when you kiss me. Fever when you hold me tight. Fever when you sizzle. What a lovely way to burn. What a lovely way to burn. What a lovely way to burn. Oh, what a lovely way to burn. Yeah. What a lovely way. Yeah. To burn. Yeah. Det er ikke første gangen dere her. Hva er grunnen til at dere tar turen? Nei, det er for å skape stemning og liv på en veldig flott kveld. Som med masse flotte artister og flotte folk som er for å kose seg. Det gikk da solid, dere? Jeg vet ikke. Jeg tror det gikk veldig fint. Jeg koser meg veldig. Du tar scenen da. Ja, men du vet, det som er viktig med den musikkstilen jeg holder på i, så er det viktig at det er fritt. Alt kan skje, og hvis det låser meg, så blir jeg nervøs. Så derfor slapper jeg veldig av når det er fritt, og publikum er veldig lett. Det var sånn i dag. Ja, det var veldig lett, men trøndere er sånn. Bra. Tusen takk. Ha det. Musikk
des yeux qui fondent, c'est le mien. Un rire qui se perd sur sa bouche. Voilà le portrait sans retouche de la femme à laquelle j'appartiens. Quand elle me prend dans ses bras, elle me parle tout bas, je vois la vie en rose. Elle me dit des mots d'amour, des mots de tous les jours, et ça me fait quelque chose. Elle est entrée dans mon cœur, une perle de bonheur, dont je connais la cause. C'est elle pour moi, moi pour elle dans la vie. Elle me l'a dit, l'a géré pour la vie. Et dès que je l'aperçois, alors j'ai ça à moi, mon cœur qui bat. Des nuits d'amour à plus finir, à grand bonheur qui prend sa place, des ennuis, des chagrins s'effacent, heureux, heureux en mourir. Quand elle me prend dans ses bras, elle me parle tout bas, je vois la vie à rose. Elle me dit des mots d'amour et des mots de tous les jours, et ça me fait quelque chose. Elle est entrée dans mon cœur, une part de bonheur et dont je connais la cause. C'est toi pour moi, alors j'ai ça à moi, mon cœur qui I might have known if God had
had granted me a song. The summer's dying on and on, how soon they fly, all alone. And I am old and will be gone. Bring him peace, bring him joy. He is young, he is only a boy. You can tell. Det er ikke første gangen dere er I Trøndelag, men første gangen på Drømmeaften. Det det. Det kjempehyggelig å få lov til å være med. Veldig flott å få lov til å spille med Trøndelagssolisten og selvfølgelig Einar Olav og Gjermund Larsen. Det er de samme instrumentene som de bruker. Hva deres styrke? Vår styrke? Altså, vi har jo vokst opp med både klassisk musikk og folkemusikk og tradisjonsmusikk fra Valdres. Nå bruker vi nok mest tid på det klassiske, det jo det som krever mest tid, men... Det utrolig artig å kunne ta I bruk Haringfela, og ikke minst kunne blande to litt forskjellige uttrykk som vi har fra med Gudan Larsen, med folkemusikk fra Verdalen, og ikke minst Valdresstoff. Så det blir en salig blanding til mye rart. Ja, det går I feler og fiolin. Ja, begge delene I kveld, ja, kan du si. Hva den største utfordringen med det? Du, det ordner seg at man skal bruke der haringfjellene, så det jo mange flere strenge hold stemt, blant annet. Da. Og ja, skal jo klaffe der og da. Vi kan jo ikke stille oss på drømmeaften her og stemme I kvartersvis. Det går ikke an. Her må man bare gønne på. Nettopp, ja. Hva tenker du om kveldens framføring? Ja, nei, altså det blir jo enormt koselig det å spille hen. Det jo veldig fin stemning hen, så det som så artig. Folk veldig vennlig innstilt. Så får vi presentert både tradisjonsstoff og litt noe musikk som laget I tillegg, så det artig å vise et sånt spekter da. Vi skal møte to søskenpar. Søstrene Hemsing, Ragnhild og Elbjørg. De har begge trollbundet oss og publikum nasjonalt og internasjonalt. Og I dag vi så heldige å ha dem altså her I Levanger I kveld. Og så våre egne da, Gjermund og Einar Olav Larsen. Begge virtuosa på sine instrument, vokst opp midt I tradisjon med slotta fra Innherred og arven etter Hilmar Alexandersen. Mora deres fortalte en gang at de ser så forskjellig ut. Ja, så forskjellig som natt og dag. Men de har et spesielt samspill. Og for noen år siden, når de var på God Morgen Norge, med gruppa Frigg, Einar Olav og Gjermund var det eneste norske, resten var finsk. Og I lag med journalisten på forhånd og på sendingen, så spør programlederen da, ja, så hvordan har det seg at dere ble kjent da? Vi brødre, sier Gjermund. Hvor Einar Olav svarer, heilbrødre!
Søstrene Hemsing og brødrene Larsen, vær så god! Thank you.
Drømmeaften I samarbeid med Trøndelag Kraft, K4 Eiendomsutvikling, Åsen Sparebank, Levanger kommune, Trønderavisa, Elmann og Trønderhallen.